det da 30 år siden Dissimilis startet, og vi har laget en 30-årsjubileumsforestilling som har premiere i dag. Og jeg spiller da Solveig i Peer Gynt. Så har jeg med en kompis som heter Audun Øyen. Og her skjer det mye. Så er det bare å glede dere til de som skal på forestillingen. Dissimilis er en organisasjon som jobber både nasjonalt og internasjonalt. Dissimilis Norge, som prinsesse Astrid er høyeste beskytter av, har grupper over hele landet. 85 grupper, så vi er et kompetansesenter og en organisasjon som sprer gleden av å jobbe med musikk og dans og teater til hele landet og store deler av verden. Jeg heter Maja, jeg 12 år, og jeg skal være med på en forestilling. Denne her, den pakketten her, den skal jeg gi til prinsessen. Tusen takk. Så fint du var da. Skal du være med i forestillingen? Ja. Åh, jeg gleder meg til å se deg. Denne forestillingen, som heter Lykkelandet Limbo, den handler om det å være et menneske, og de felles spørsmål som vi har uansett funksjonalitet, om du er psykisk utviklingshemmet eller ei. Og her kommer folk til Lykkelandet Limbo, da, som vi har kalt det, som er en slags forsted både til himmelen og helvete om det vil, og så leter man etter svaret på livets gåte.